Da er vi tilbake her, og det som er hyggelig for meg, det er jo det at vi har en skikkelig ekte, god, gammeldags pinsevenn her med meg i dag. Og vi hadde et herlig bønnemøte før studio direkte her, og det er Oddvar Johansen. Velkommen skal du være, takk, Oddvar. Takk, Jan. Ja. Det er hyggelig å komme. Ja, og det som er herlig, det er jo å kjenne det at gløden er der. Enn i de grå hår så skyter du liksom friske skudd. Ja, jeg har jo igjen litt, ja, som kan bli grått til motsetning til en del andre. Ja, ja, Oddvar. Ja. Du har jo en lang liste. Du har jo tjent her i hvor mange år har du tjent? Ja, du, jeg er 72 år nå. 72, ja. Som man skal si nå for tiden. Ja. Og så begynte jeg å reise. Min første tur, det var på barnebillett fra Oslo til Kolbotn. Ja, så da kan du regne ut selv. Det var 16 års grense den gangen også. På barnebillett. Ja, så og, da begynte du. Jeg var jo 13 år når jeg ble frelst på en barneleier var det vel egentlig på Jaren på Hadeland, ja. Som tabernaklet Strømmen arrangerte. Ja. Og jeg hadde jo, det var noen gutta som hadde dratt med meg dit da. Ja. Jeg hadde jo ingen tanke på å bli frelst, men kom fra et ikke-kristent hjem, og pappa var revyskuespiller, litt som sånn Folkets Hus da, ikke noe sånn veldig kjent. Og mamma, følte jeg i etterkant, var frafallen. Hadde vært frelst før, men jeg hadde jo ikke hørt noe om Jesus i mitt hjem, men jeg løp frem og ble, følte meg som verdens største synder, ja. Og ble herlig frelst. Ja. Sånn er det. Ja, og det har holdt siden. Det har holdt siden. Ja. Det, det var jo ikke alle som trodde det da. Ja. Men jeg mener, jeg har jo ikke, jeg bruker å si det, jeg var jo mer eller mindre svigermors drøm, om man skal bruke det uttrykket. Jeg hadde aldri røyka, jeg hadde aldri drekket, jeg hadde aldri gjort noen ting. Jeg var jo 13 år. Ja, ja. Jeg var nesten så jeg ikke visste hva som var synd, ja. Men jeg følte meg som verdens største synder når jeg datt ned ved, oppe ved plattforma, og for å bli frelst, og gråt. Ja. Men der hvor synden var stor, står det, jeg får si, der hvor nøden var stor, der er også nåden enda større. Ja. Men jeg tenker på, det er jo herlig, Oddvar, for da fikk du, da ble du skikkelig født på det, for det er jo det den hellige ånd er sendt til. Han er jo sendt for å overbevise om synd, rettferdighet, om dom. Ja. Så det er klart at hvis folk ikke kjenner det der at de er en synder som trenger frelse, så er ikke så sikker på at de blir skikkelig født på ny. Nei, nå er det mange som har sagt til meg at ja, jeg vet ikke riktig når jeg ble frelst. Jeg har valgt langfredag som min frelsesdag. Det høres jo veldig fint ut. Vokst opp i et troende hjem og så videre. Ja. Og så videre. Og jeg bruker å si, kanskje var det det med meg at det har litt med min mennesketype å gjøre også. Jeg er sånn levende menneske, tror jeg da, om meg selv. Og den kvelden jeg ble frelst, jeg, som sagt, jeg løp frem og gråt som om jeg hadde gjort hver eneste synd som finnes i alfabetet. Ja. Ja. Men det har holdt til i dag, takk og lov. Amen. Ja, men det er herlig. Ja, du har jo nettopp nå gått av som da Regionssekretær for Asia i det norske pinsemenighet. Ja, du får vente til fredagen da. Det er jo da jeg skal gå. Nettopp. Jeg har vært det i 6 år. Jeg sluttet jo som redaktør og daglig leder på Korset Seier for 7 år siden. Og etter en periode med kreft og litt av hvert, så var jeg litt nede da. Men sånn er det jo. Jeg ble fanget opp av Pinsevennenes Ytre Misjon og spurte om jeg kunne ta på meg arbeidet med å koordinere arbeidet i Asia. Og det har jeg gjort når jeg holdt på det her 6 år. Ja. Og synes at nå må andre ta over. Det er en tid for alt. Nå skal jeg ut og preke hver søndag, som vi har gjort hele tiden. Og så skal jeg forsøke å være et eksempel for den yngre generasjonen, hvis det er mulig. Ja. Men Oddvar, det er jo dette med Asia, det er jo interessant, for
60% av verdens befolkning bor jo i Asia. Og det er jo et økende, det er jo en økende prosentandel. Ja. Jeg tenker på Kina for eksempel. Vi jubler så veldig over at det er 100 millioner som er frelst i Kina. Men så glemmer vi helt at det er 1,1 milliarder som ikke er frelst og i verste fall har aldri hørt om Jesus. Ja. Og dette synes jeg er den store utfordringen. Ja, og for ikke snakke om da India, som også er vel på samme nivå, India 1,5. Jo, ja, det tar jo i 1,2 milliarder der. De tar igjen Kina i nærmeste fremtid. Ja, da. Og da snakker vi om en ung generasjon som da aldri har hørt navnet Jesus eller evangeliet. Ja, og det synes jeg er det... det revolusjonerende, og jeg nesten bruker det uttrykket, at det er så mange som aldri har hørt evangeliet om Jesus, og det mener jeg må få betydning for vårt misjonsarbeid. Ja, nå er det jo sånn, du fikk jo et kall. Hvordan kalte Gud deg når du skulle reise ut som misjonær til Thailand, for du var jo der i del år? Jeg var der i 18-19 år. Ja. Ja. Jeg satt på Hedmarktoppen og hørte en misjonær fra Kenya, en farverik mann fra Kenya, som vitnet, og jeg, og det bang sa det i hjertet mitt, å, dit skal du til Kenya. Jaha. Men det er klart, når jeg kom hjem fra sommerstevnen og begynte å regne og blåse litt, så forsvant jo det, og så kom jeg tilbake året etterpå. Og det er veldig rart det der, for da var det en fra Nepal, Robert Bergsaker, hjemme hos Herren i dag, som sto der. Og jeg kjente jo, jeg med impulsiv Oddvar Johansen, kjente det på samme måte, jeg skal til Nepal. Men jeg kom jo ikke dit heller, og for å gjøre en lang historie kort, i 1966 så drar kona mi og jeg til Thailand, og fikk nære på 20 flotte år med å være med og bygge menighet, starte radio og TV-arbeid, og fikk være med å lede indirekte, må vil jeg kunne si, tusener til frelse gjennom dette arbeidet. Ja. Ja, det er jo fantastisk. Ja, altså, og behovene er jo, som jeg sier, enorme. Derfor så føler jo jeg litt på at vi må, hva skal jeg si, vi må drive misjon ut fra det kall som Gud en gang ga, og det var jo å gå ut i all verden og alle folkeslag som mine disipler. Og jeg er veldig opptatt av det, Jan, at... Altså dette er et veldig vanskelig emne å komme inn på, fordi at jeg vil ikke si noe vondt om de som driver sosiale satsninger, men ofte så blir de sosiale satsningene stående på egne ben totalt, fordi at hurtige resultater og støtte fra myndighetene, norske myndighetene, til å drive arbeid, selv om det er en del restriksjoner som myndighetene setter opp, så tar man gjerne mot pengene likevel. Og så kan man komme i en situasjon der dette med å forkynne evangeliet, det kommer i annen rekke. Og dette er jeg veldig redd for. Ja, hva er disse kontrastene da som du har opplevd misjonær i Østen, og da kontra det frafallet som vi har i spesielt Vesteuropa, da. Hvordan oppleves det for deg? Jo, det... For det første så oppleves det litt flaut hver gang man tar noen fra Asia hjem til Norge. For de tror jo at Norge er landet hvor alle gode gaver kommer fra. Ikke bare økonomisk, men der vi alle er mer eller mindre engler, ikke sant? Og der det er mye folk på møtene. Jeg husker jeg hadde med 4 kinesiske pastorer hjem
for noen år siden. Og etter de hadde vært på møte en helg, og ut til torsdag kveld, da kunne de ikke dy seg lenger. Da sa de til meg, kan vi sitte og prate litt etter møtet? Ja, det kan vi gjøre, sa jeg. Du, det er et, noe vi lurer på. Er det ingen ungdom som er frelst i Norge? Ja. Og jeg måtte jo begynne å forklare, og de stilte et spørsmål til, er det ingen som er frelst? For det har jo vært så få folk på møtene. Er det sånn pinsevenner er, sånn som dere er her i Norge? Og en del sånne litt vanskelige spørsmål, og vi satt faktisk oppe hele natten, og det endte med at vi bestemte at nå skulle kineserne begynne å be for Norge. Og det tror jeg de gjør enda, en del steder i Kina. Mm. Ja, vi forstår at det er 1 million kineser som ber for Norge. Har ikke vår bror organisert det? Hans Myhrvold, som har organisert det. Jo da, jeg var sammen med Hans i Kina når dette ble startet i Wenzhou. Ja. Og bare det å se et lokale som i Norge, ville man kanskje si 1000-2000 mennesker kan sitte, den størrelsen. Der lå det mennesker på kne og bøyd fremover, som du vet, sånn som muslimene ligger når de ber. Der lå de gjenfødte kristne og ropte til Gud om vekkelse i sitt eget land, men også i denne blindtarmen der oppe i nordvest Norge. Og jeg går jo og venter på at det skal bryte igjennom. Ja, ja. Ja, det er jo spennende. Ja, det er veldig spennende. Ja. Ja, hva, når du ser tilbake da, på livet ditt, hva har vært det mest oppløftende som du har fått lov til å være med på? Det er klart at det må jeg jo si var de 20, cirka 20 årene vi hadde som misjonær i Thailand. Ok, jeg har vært forstander, pastor, som det heter nå, i en par tre menigheter her i Norge. Jeg har drevet med radio og TV her hjemme, jeg har vært i de skrevne ord og så videre, men det er helt klart at de 20 årene som vi som familie fikk i Asia, de er noe helt spesielt. Å få være med der og lede gjennom radioarbeidet vårt og korrespondansekurs, særlig 100 000 til tro på Jesus Kristus, det er fantastisk. Og så se den nød og den iver som de kristne i Asia har, som vi må jo si det med sorg, vi savner den her hjemme. Og det er helt fantastisk å komme ut og oppleve dette, hvordan de er tent i brand, og ikke minst komme til Kina eller til India. Jeg har fått litt forkjærlighet for disse to landene, for der skjer det mange store ting. Du, jeg var oppe på grensen til Bhutan for kort tid siden, noen par tre måneder siden. Og der kom vi til en by. Det er ikke lov å reise inn i Bhutan. Jeg mener, de er nasjonalister, så vi kan ikke få reist inn der. Men da kom vi til en by i India. På venstre siden av veien var det India, og på høyre siden av veien var det Bhutan. Og da hadde man en menighet på indiske siden. Da hadde vi møte på ettermiddagen, da hadde folk gått ned fra fjellene i Bhutan. 2 timer hadde de gått. De gikk 4 timer hjem igjen, for det var oppover bakke. For å komme på møte, kan du tenke deg noe sånt? Og mens jeg sto og preka der, så kommer en dame inn, skriker og skråler. Og du vet hvordan det er når noen vil ødelegge prekene av det, ikke sant? Og jeg måtte jo bare stoppe og preke. Og dama hyla og skreik, og forsamlingen kasta seg over. Da. Og tolken min fortalte meg, hun er besatt av onde ånder.
Det er jo sånn som vi nesten ikke tør å si i Norge, for vi lever jo i et kristent land, og vi, så her har vi jo ikke noen ånder, ikke sant? Sier mange. Og de kastet seg over dama. Og jeg spurte tolken, hva de sier? Jo, de sier Jesu blod. Jesu blod. Jesu blod. Hele tiden. Påkalte Jesu blod som renser fra all synd. Og dama datt i gulvet med et bang og ble liggende der. Jeg var i ferd med å fly ned til deg. Nei, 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 la ligge. Kvarter senere reiste seg opp og ga sitt første vitnesbyrd som en nyfrelst. Halleluja. Og hadde opplevd Jesus. Det er blod som renser ifra all synd. Det er fantastisk. Sånne opplevelser er fantastiske å ha med. Amen, det er sterkt. Vi skal få litt musikk her vi, og så skal vi høre mer fra Oddvar Johansen her. Ja, jeg har besluttet å følge Jesus, sang Uffe Hevet. Og Oddvar Johansen, dette her, denne utfordringen som du da møter, disse kontrastene som du sier. Nå ja. Var du da på grensen til Bhutan, og så ja. En dame ble befridd fra dæmoner. Ja. Og mens i Norge så tror man omtrent ikke på at onde ånder og dæmoner finnes. Man gjør jo ikke det. Man gjør ikke det. Det kommer vel av det sekulære samfunn som vi dessverre, hva vil si det, har blitt en del av. Mm. Vi gleder oss jo over å ha det så godt i Norge, og jeg tenker på det hver gang jeg ute, at tenk hva godt vi har det i Norge. Mm. Men det er klart vi betaler en høy pris for alt det gode som vi har i dette landet. Men er disse da kontrastene som du sier at ok, denne pastoren du var hos, han hadde to skjorter og to ja, bukser. Og, ja, og ikke noe lønn. Og ikke noe lønn. Og nei. 200 kroner kunne gjort... Underverker i per måned, ja. Ja, underverker i en par måneder. Og så de da enorme muligheter for det at folk vil bli frelst i India. Ja, ja det er jo det også, vet du. Og dette gjelder jo i hele Asia. Jeg ser et land som Indonesia også, hvor gjennomsyret landet er av Gud, ja. For å si det sånn. Det er jo bare i Jakarta, i hovedstaden, er det jo over 100 pinsemenigheter. Og jeg vet ikke hvor mange andre menigheter det er, men det er jo så kolossalt med menigheter. Og Gud... Den Gud vi tror på gjennomsyrer jo samfunn etter samfunn i Asia. Og det betyr jo at de møter motstand og vanskeligheter, men det blir seier for Guds rike og ikke som. Mm. Det blir det altså. Ja. Så har det jo vært da redaktør for Korsets Seier, som er Pinsevennens organ. Ja, jeg var jo det i en 10-årsperiode, ja. Mm. Før jeg ble regionsekretær fra Asia nå. Kontrastene, hva skal jeg si, med dette med Norge, som du snakket om kineserne i sted, som lurte på, er det ikke ungdommer som er frelst der? Ja. Altså denne generasjons, hva skal jeg si, kløfta. Ja. Ja, altså, jeg hadde jo ikke den samme utfordringen den gangen som man har i dag med nett, ikke sant, nettaviser. Først det var på slutten av min redaktørtid at dette ble en reell konkurrent. Men det er klart, vi merket jo at vi lever i et sekulært samfunn der Gud ikke hører hjemme. I hverdagsspråket vårt. Mm. Og derfor så følte jeg den gang, og det føler jeg vel også nå, at Korsets Seier og andre kristne aviser har en misjon, men kanskje ikke så mye til den unge generasjonen som den en gang hadde. Det er nok mellomgenerasjonen og vår generasjon, som først og fremst er opptatt av det skrevne ord. Mm. Ja. Det er jo litt skremmende akkurat det. Nå har vi jo da 200-årsjubileum for grunnloven vår, grunnlovsjubileumet, og da til og med da en arbeiderpartimann som Frank Aarebrot
går og påpeker dette her, at man da luker Gud ut av denne nye nasjonale jubileumssangen. Jo, men det gjør man jo i dag, altså. Mm. Jeg har tenkt mye på det der. Hvorfor lukes Gud ut, som du sier? Jeg har kommet fram til at mange av de sterke, såkalt sterke personlighetene som sitter og luker ut Gud, de har nok kanskje hatt et forhold til Gud i sin barndom, i sin ungdom. Og de er faktisk bønnebarn, som dere er veldig opptatt med her på Visjon Norge nå for tiden. Ja. Og jeg tror at mange av dem har dessverre blitt så skuffet. Kanskje ikke nødvendigvis på Gud, men på seg selv, men det er nok Gud som de tar, som må ta den største skylden for det. Det er vel sånn at en del av disse personene som kanskje har vokst opp i et kristent hjem, de har vel aldri da blitt født på ny. Altså, de har aldri blitt født på ny og fått et personlig relasjon til Jesus. Nei da, de har vokst opp, du skal ikke. Ja. Og den generasjonen, den har jo også vi vokst mer og mindre opp i at det får du gjøre, det må du ikke gjøre, det må du gjøre, det må du ikke gjøre, og så videre. Og jeg skjønner jo at mange av disse har ikke hatt et personlig forhold til Gud. Ne. Men nettopp derfor så er det så alvorlig når man dette følger med denne litt, ja, jeg skal ikke kalle det en hat, for det er et veldig sterkt ord, men i alle fall en aversjon imot det som har å gjøre med Gud. Og så fjerner man Gud fra samfunnet. Det er klart, vi i Norge, vi kan jo ikke snakke om døden en gang, vi. Ja. Vi Nei, Einar Førde, han fikk jo kreft og var døden. Døden kom jo til han, og da sa jo Einar Førde det sånn at han var da sjokkert, og han opplevde da at døden var liksom det siste tabu. Ja. Det var et tabu som man da ikke snakker om. Ja, for når man tenker på det, det er jo noe vi skal alle innom. Ja. Døden. Mm. Vi kan ikke unngå det, og etter hvert som vi lever, så går det bare fortere og fortere. Mm. Og har man ikke et naturlig forhold til det, det er synd på det menneske som ikke kan møte døden på en naturlig måte. Ja, men dette med sekularisering, for det at aldri før har det vært så mange ensomme mennesker i Norge som nå. Aldri har det vært så mange som egentlig ønsker å ta livet sitt. Vi hører det at mange eldre da, som ikke klarer seg selv. Vi har over 440 eller noe sånt som tok sitt liv i fjor, for det at ja, de bare ga opp. Ja. Det er jo på en måte en skremmende utvikling. Det er jo en skremmende utvikling. At menneskeverdet, på en måte at det sekulære og humanistiske mennesket, på en måte Ja, for det man det er jo for det man tror på, at når man dør, så er det slutt. Mm. Ikke sant? Vi har jo et jeg i alle fall bærer på en tro og et syn som går ut over det. Det finnes noe på andre siden. Og det er klart at tror man at når man dør, så er det over, så er kanskje ikke da er døden i alle fall ikke mer enn et savn. Nei. En frykt for det ukjente, ja. Mm. Men vi tror jo på at det finnes noe på den andre siden for alle de som tror på ham. Ja, ja, og da er det jo veldig viktig å forkynne evangeliet, da. Altså at det er en himmel å vinne og et helvete da unnfly for alle mennesker. Det er jo det vi tror på. Og nå sa du det ordet, Jan, som jeg forsøkte å være litt diplomat på her, helvete. Ja. Det er jo en faktum at det er mange av våre forkynnere i dag. Ja. Jeg kunne navne, men jeg gjør det ikke, selvsagt. Ja. Som ikke tror på en evig fortapelse.
og som knapt tror på Jesu gjenkomst. I hvert fall ikke preker det lenger. Jeg sitter her sammen med en ung misjonær på 73. Du, nå må du ikke overdrive her. 72. Ja, du var 72, ja. Oddvar Johansson. Jeg er ikke 72 en gang, men det er like før. Ja, men en i gråret alder så skyter vi friske skudd, så det er, det er herlig. Men dette her, altså hvorfor skal mennesket bli frelst? Det er jo ikke først og fremst å bli fri fra narkotika, alkohol og så videre, men det er jo for evigheten, Oddvar. Ja, det er jo dette at det kommer et liv etter dette, og derfor er det viktig at vi søker Gud, og derfor synes jeg det er så fint når jeg med jevne mellomrom, men en gang iblant, får jeg si, for ikke overdrive, får be med en på min egen alder. Det er ikke så ofte du klarer å bøye et tre som er så stivt. Nei, ja. Men det hender jo iblant, og det er jo viktig for oss å vite at vi skal ikke være her for alltid. Jeg må si at jeg tenker ofte på det selv igjen, og jeg har kommet i denne alderen, at det vil jo være rart om vi bare kom for å være menneskets liv er 70, står det. Og hvis vi bare var her for disse 70-80 årene, og ikke skulle ikke være noe mer, det ville forundre meg veldig. Men jeg er veldig takknemlig over å vite at det finnes noe på den andre siden, og jeg synger litt sammen med en bror, Roar Jonsson i Philadelphia. Han spiller piano, og vi synger duetter sammen, og 90% av repertoaret vårt er om himmelen. Og det er jo noe spesielt å vite at det kommer en dag da vi skal gjennom perleporten. Og det var en som sa det en gang, jeg blås i Abraham og Isak og Jakob, sa han, og alle de andre, så tok hun en kunstpause. Jeg vil fram og kaste meg ned foran Jesu føtter og si takk for at du frelste meg mens jeg levde på jorden. Ja. Og må jeg si, jeg gleder meg til det også den dagen vi skal møtes hjemme i himmelen. Ja. Halleluja. Skal vi kjenne hverandre igjen, Jan? Ja, det skal vi. Det sier skriften klart og tydelig. Ja, det er jo litt debatt om det akkurat, ikke sant? Ja. Om vi skal kjenne hverandre. Jeg tror også som deg at når vi kommer hjem, så skal vi kjenne hverandre igjen. Ja. Og vi vil også kanskje bli forundret at den og den er der, og den ikke, ja, ikke er da, der. Ja da, det er jo... Men det er jo opp til vår Herre, men... Vi vet, billetten til himmelen, det er Jesus. Ja da. Jeg bruker å si at det blir mange i himmelen som jeg ikke hadde ventet å se der. Og det tror jeg. Ja. Det tror jeg. Og så det motsatte også, naturligvis. Ja. Men dette som du sier, Oddvar, det er jo at de fleste som tar imot Jesus og blir frelst, de blir jo frelst før de er 20 år. Ja, de blir frelst i ung alder som jeg, jeg var. 13 år ble du frelst. Ja. Majoriteten blir jo da frelst før de er 30 år. Ja, ja. Og så er det noen få da, som blir frelst. Og det blir færre og færre. Færre og færre. Og det er jo som jeg sa, det er vanskelig å bøye en... det er lettere å bøye en liten kvist, en ungdom, enn å bøye et tre, som da er et gammelt menneske. Men det er noen som kommer på sine eldre dager også. Ja, vi har jo hatt folk... Eldre mennesker, vi som vi ber med til frelse her. Ja. Jeg fikk så sent som for et par år siden fikk jeg være med å døpe et godt voksent menneske på godt over 80 år. Og det er veldig herlig. Ja. Selv om det var både det ene og det andre, når de skulle få dem ned i vannet, så er det veldig herlig å oppleve det. Nå ser vi jo en utvikling hvor vi har da, altså den gamle verden som vi tilhører, altså den gamle kristne verden her, hvor kristendommen hadde sitt utspring, kan du si, Europa, som vi ser da bli avkristna, i hvert fall Vesteuropa. Men så ser vi dette fenomenet da, at til de landene som vi sendte misjonærer, så
kommer det misjonær nå tilbake ja. Til, det til, kommer det jo. Til Norge og til Europa. Ja, og det tror jeg blir fremtidens misjon i mye sterkere grad. Jeg ser kinesere hvordan de nå beveger seg back to Jerusalem, som man kaller det, tilbake til Jerusalem. Ja. Og de satser alt. Det er ikke til å komme fra at den velstand som vi har her i vårt eget land, eller i Europa, har blitt en hindring når det gjelder å gå videre med evangeliet. Og fra Asia, fra Afrika også, satser man alt for evangeliets skyld. Og man er villig til å gå til Europa. De har jo vanskeligheter med visum og det ene med det andre. Vi er jo ikke verdensmestre på å være rundhåndet når det gjelder visum til utlendinger her i Norge. Så de har problemer, men de har bestemt seg for koste hva det koste vil. De vil vitne om Jesus, og jeg ser bare her i Drammen. Drammen har jo veldig mange utlendinger, og ikke minst filippinere, som er herlig frelst. Og jeg skammer meg jo iblant, for de vitner jo om Jesus overalt, og stiller opp og forteller om hva de har opplevd, har en herlig, enkel tro på det de har opplevd, mens vi går der og holder det for oss selv. Så hvis det er det riktig, det kommer til nå å komme den andre veien. Og Norge er jo allerede et, har vi lov å kalle det, hedningeland. Vi er jo det. Ja, vi har jo proklamert det. Det gjorde politikerne våre for 2 år siden, så sa de at nå er vi ikke et evangelisk-luthersk land lenger. Nei. Nå er vi et sekulært. Nå tror vi på Allah og Buddha og hindugud og alt, og det ønsker vi velkommen. Men du ser jo da, som en misjonær i Asia, så ser du jo da hva buddhisme har ført til. Ja, jeg ser... Du har sett hva hinduismen har skapt, og du... har selvfølgelig sett hva islam også har skapt. Ja, jeg har sett alt sammen, og jeg vil ikke sitte her i dag og dra opp en liste over alt det negative. Det synes jeg ikke er riktig, men jeg må svare ja på ditt spørsmål. Jeg har sett, men jeg har også sett hva evangeliet gjør for mennesker. Nettopp. Hvordan de frigjøres, kvinnene, barna, hvordan de opplever, de får tilbake smilet på sine lepper. De får tilbake livsgnisten. Du ser det gnistrer i øya deres. Og det er veldig viktig. Så det er jo noe av min påstand, ikke bare min påstand, men de som studerer for eksempel økonomi, så de påstår jo at den økonomiske oppsvingen som er i Asia, for eksempel Indonesia, Kina, og ikke minst Korea også, det har noe med at den kristne velsignelsen har kommet til disse landene. Ja, og så er det en sak som er veldig interessant der. Jeg satt og snakket med en pastor i Indonesia, og han kunne fortelle meg at vi har masser av forretningsfolk i våre menigheter, men det som er felles for alle disse, de bærer tienden til menigheten. Ja. Og det er ikke bare tienden av sin egen lønn, men det er tienden av det som de tjener i forretningslivet. For de vet at Gud velsigner dem tilbake når de bærer sine gaver, sin tiende til ham. Og det er klart, da åpner det seg et perspektiv for oss også, da vil disse landene veldig fort kunne overvinne den økonomiske problemet de har hatt når det gjelder misjon. Ja. De vil kunne sende skarer av misjonærer til Europa for å vinne Europa for Jesus. Ja, for rikdommene, de er jo der borte nå. Rikdommene er der. Det ser vi jo, det er kineserne. Det var jo en kineser som vi kjøpte opp halve Norge, var ikke det? Ja. Jo. Rikdommen er jo der borte, og de har mye penger.
Politikken er vel litt annerledes, den økonomiske politikken er vel også litt annerledes. Og jeg forsvarer ikke alt som de gjør i forhold til en norsk måte å gjøre ting på. Men det er helt klart at framtiden, den tilhører Asia, vil jeg si. Nå snakker vi om Guds rike. Ja. Men selvfølgelig, Oddvar, det er derfor vi holder på her i gamle landet. Det er jo nettopp for at nordmenn og andre skal bli frelst. Amen. Ja. Det er det viktigste. Ja. Og der er jeg tilbake igjen, der jeg startet, Jan. Misjonsarbeidet vårt må ikke bli et gedigent sosialt prosjekt. Nei. Misjonsarbeidet vårt må tuftes på det. Mennesker skal bli frelst. Amen. Takk skal du ha, Oddvar Johansen, for at du kom og stå på fortsatt med din herlige forkynnertjeneste.